Jeg tror det viktigste man gjør i forhold til det å gjøre valg underveis, er det bare å være tru mot seg selv og sine, kall det idealer, eller hva det måtte være, og følge hjertet, liksom, følge magefølelsen, intuisjon. Som regel har den retta. Ikke la seg friste i en eller annen retning. Så tror jeg ting står seg, liksom. I hvert fall for sin egen del, at man liksom kan stå inne for det man har gjort. Om 5 år, eller 10 år, eller 20 år, eller 30 år, eller om en uke. Selv om man kan endre seg, ikke sant? Men det som jeg sier, så lenge jeg kan se tilbake og si at i alle fall på det gitte tidspunktet da det skjedde, så fulgte jeg intuisjon og hjertet, og der og da mente jeg det. Så lenge jeg der og da følte det, good. Selv om jeg kan ville gjort annerledes i dag, så står jeg fortsatt innenfor det. Og om den tankegangen er på en måte kompatibel med å tjene penger, det er jo ikke gitt i det hele tatt. Kanskje snarere tvert imot. Men som jeg bruker å si, hadde pengene vært motivasjonen, så kunne jeg gjort veldig mye andre og smartere valg, som jeg er i dag fryktelig glad for at jeg ikke har gjort. Jeg husker jeg skulle forklare min far det her da, på et tidspunkt der han mente at han stilte i hvert fall spørsmål om hva var egentlig den store planen her. For på papiret så var det liksom, det så ut som det ledet mot veldig mye pensjonspoeng og hva det måtte være. Så må jeg si at med å holde denne kompromissløse linja, så vil du på en måte, det er på en måte to utfall. Det ene er at in the end vil det pay off at du liksom aldri veik fra den da. Nettopp at du kan stå inne for det, og det og så på et eller annet tidspunkt så på en måte løsner det da, hva det betyr. Det andre alternativet er at du ender opp fryktelig bitter, for at det var ingen som forstod det, og blakk. Og som jeg sa til min far da, at jeg er innforstått med det. Det er greit om det også skjer. I en tid er jo det stadig mer er sånn en jakt etter umiddelbar kall det anerkjennelse, tilfredsstillelse eller feedback, endorfiner, bla bla bla, så er det der å ha den der tryggheten og roen som det gir med å tenke at det finnes sin vei. Hvis det er bra nok, så finner det sin vei. Og hvis det er riktig, så har låter som har ligget der i årevis, og som plutselig en dag av omveier og tilfeldigheter finner sin vei da. Og med den roen så tror jeg man har det veldig mye bedre med seg selv og klarer å lage kulere ting. Jeg har laget plate der, tenker jeg, jeg trenger egentlig ikke å gi det ut en gang. Altså, det er der og da i øyeblikket, når du lager det, det er det som er viktig for meg, den følelsen som er der og da. Og det er klart, nesten, man har holdt på med hvor mange år? 20 pluss med si, kreativ virksomhet i diverse former. Og det er klart, når jeg ser tilbake, så er det ikke alt jeg nødvendigvis synes er like kult i dag. Men de tingene jeg ser at der og da, i øyeblikket, så virkelig følte jeg på en måte hjertet og lot meg ikke friste i en eller annen retning til en eller annen shortcut. De tingene, selv om jeg kanskje ikke synes det er så bra, så står jeg inne for det. De yderst få tingene som jeg ikke trenger å ta opp her, ikke sånn som man føler man har gjort, der er det bare sånn, å herregud, det der, den står jeg ikke inne for. Det innser jeg ettertid var ting som ble gjort nettopp fordi man i et lite øyeblikk var fristet til en eller annen shortcut to fame and fortune, liksom. Så igjen, det gir en veldig trygghet om å tenke at hvis jeg i hvert fall her og nå virkelig står inne for det jeg gjør, så blir det å stå seg, liksom. Jeg som alle andre har jo vært fryktelig aktiv i sosiale medier siden liksom MySpace, Facebook, Instagram, ikke sant? Jeg tror på et tidspunkt der jeg kom til et punkt der jeg liksom måtte bare erkjenne overfor meg selv at jeg bryr meg om hvor mange likes
den posten, om det var en låt eller noe man hadde laget. Jeg måtte liksom være så ærlig overfor meg selv at jeg blir påvirket av det. Og da bruker jeg å si, på det tidspunktet hadde jeg en leilighet i Tromsø med veldig fin utsikt, liksom, og Tromsdalstind og brua, og veldig sånn visuelt, og da hadde jeg sånn, ja, jeg kunne stå og jobbe med en låt, du, eller video, eller hva det måtte være, i månedsvis legg det ut, og så vil det da generere x antall likes. Men jeg sier, bare droppet de her tre månedene med jobbing, heller bare hvis lyset var ok ut og tok et bilde ut vinduet mens jeg satt og jobbet, så mest sannsynlig genererte det flere likes enn den posten relatert til det jeg hadde jobbet med i tre måneder. Og når jeg innså at det der påvirket meg, så tok jeg det drastiske valget en dag og slettet Facebook. For 5,5 år siden. Nei, mer enn det. 6 år. Og jeg har ikke sett meg tilbake siden. Jeg har Instagram da, så det. Jeg tror jeg har litt sånn, i forhold til det med liksom, fordeler og bakdeler med liksom, digitalisering, altså det er jo egentlig helt meningsløst å snakke om, for at det er jo bare sånn verden er. For min del så er jo den største forskjellen fra tidligere er jo den muligheten til å rett og slett spille, sånn, lage ting selv. Og du kan være så self-driven som du bare vil. Ikke sant? Jeg har jo holdt på såpass lenge med musikk at når man startet, så var det knapt. Man lagde musikken, og så måtte man boke tid i et studio. Og jeg bodde i Nord-Norge, det fantes ingen studio der som var på høyde. Så var liksom, vi måtte i alle fall til Oslo, men etter hvert så var det sånn at vi må faktisk ut av landet for å få spilt inn musikken vår da, på et nivå som var der vi ville være. Og det var jo jævlig mye fint, men det er jo, egentlig savner jeg jo litt det da. Men samtidig er det utrolig fint å kunne ha et eget studio og gjøre alt selv. Men jeg savner jo det å kunne reise en plass og dedikere tid og være sammen med andre og gjøre ting. Men det å kunne være self-driven, og det gjelder jo i mitt virke da, både som filmskaper og som produsent og musiker, det der. Og da går jeg tilbake til liksom den her DIY-ånden man er fostret opp på. Man har mulighet til å bare gjøre alt selv i alle ledd av prosessen, inkludert det å få musikken ut. Så er jo problemet mitt at som jeg sier, det øyeblikket musikken er ferdig ute, så har jeg på en måte sluppet den og er videre på neste. Og jeg har både med film og musikk, så har jeg liksom egentlig skjuter meg selv i benet hver gang i forhold til å ikke klare å ha fokus lenge nok på det til å legge inn energien til å faktisk fortelle folk at det her eksisterer. For man allerede er over på neste prosjekt og neste låt og neste film. Men igjen, det går jo også tilbake til at, som jeg sier, der jeg trives, det er i den kreative prosessen. Springer rundt på Bylarm eller Vill Vill Vest og fronte det man har gjort, er totalt uinteressant for meg. Også been there, done that for mange år siden. Hele den der strebegreia, den har jeg gjort. Og det var morsomt der og da å springe og dele ut flyers og sånn og tvinge folk til å komme på konserten og sånn. All ære til dem som gjør det. Man må kanskje gjøre det når man skal spille konsert, men jeg har liksom funnet meg litt mer, trives litt og holde litt i bakgrunnen egentlig. Og så heller, når folk ved tilfeldighet oppdager det, så er det veldig hyggelig. Det er så jævla teit. Og jeg tenker sånn, ja, what else is there? Altså hvis du holder på med musikk eller film eller skapende, så alt annet er jo bare staffasje. Ikke sant? Så når folk snakker med, det er viktig å ha mye content, liksom. Ja, men hva annet enn content? Hvis du ikke har det, så er det jo ingenting. Så ja, mye fokus på content hos oss også. Det var en liten rant. Ja, det var. Ja.